Voldelig Ole versus Chris HD. Er det noen som husker da alle hadde lyst på en norsk Leafy? Vel, her har dere han. Navnet hans er Voldelig Ole, og i det jeg rekorder denne videoen her, så har han akkurat under 4000 abonnenter. Og her er resultatet da, av en norsk Leafy, hvis vi skal kalle det. Ok, folkens, nå må vi seriøst drone tog her. Nå går det alt for fort. Ja, så det her er Chris HD. Han er en norsk Minecraft-youtuber, og som dere kanskje gikk med dere, så går toget litt for kjapt for han da. Super fast, Thomas. Power! Han direkte mobba ned kanalen min. Han sier selv at han ikke er ute i drama, og det eneste han gjør er å få hele kommentarfeltet hans til å snakke dritt om meg. Han får masse folk til å gå inn på mine videoer, får masse folk til å dislike masse av mine videoer. Han gir meg masse hate, og hva er det han gjør? Han driter i det. Jeg sitter og leser kommentarene i videoen. Og så, jeg kan godt lese noen kommentarer nå da, bare for å liksom påpeke hva er det han Ole driver med. Folk som skriver jævla bra sagt, Ole, så er det mange som skriver for dislike Danielsene brukere. Ha, herlig. Ole, har copyright-kidden trua deg med en claim om du ikke fjerner videoen? Ha. Så klart lages det oppstyr når det er snakk om Chris HD. Drit i dislikes, Ole. Du har noen sinnssykt gode poeng. Uansett så startet den situasjonen her da Voldelig Ole lagde en responsvideo på Chris sin YouTube-privatliv-video. Bare for å ta det sånn kjapt, YouTube-privatliv, det er en sånn hashtag som hovedsakelig Voldelig Ole startet da han begynte å få veldig, veldig mange kids på døra si. Da laget han en video hvor han på en måte tok en alvorsprat med sine fans om at hans hjem, det er hans på en måte private område, og der ønsker han ikke at folk dukker opp sånn helt uten videre da. Og det her ble en sånn hashtag som blant annet Truls, en YouTuber som e-sporten dere vet om, som har over 60.000 subs, også tok opp. Henrik også, blant annet, tok opp den hashtaggen her. Og alle disse er jo folk som på en måte sliter litt med akkurat det fenomenet her, med at fans på en måte ikke klarer å respektere deres privatliv da, ikke sant? Og alle videoene har fått veldig, veldig stor respons. Massevis av visningstall. Og selvfølgelig har kanalene fått haugevis av subs på det, og hele pakka. Det har vært litt sånn blandet respons, både veldig mye positivt og en god del negativt også, rundt det her med at YouTuberne har lyst på privatliv. Men til poenget da. Chris lager en lik video, hvor han forteller en historie om at en kid var i ferd med å komme inn i leiligheten slash huset hans. Og det som skjer da er at, det er jo greit og alt sånn. Historien er dårlig fortalt, som man kan se i Voldelig Ole sin video. Ta forresten og linke den ned i beskrivelsen. Jeg kan ta og linke alle videoer som jeg kommer til å snakke om ned i beskrivelsen. Men uansett da, så er det sånn at det er greit liksom. Ok, greit, han lager en sånn video og det går videre. Men han lager også en video senere, hvor han på en måte gjenforteller historien delvis. Og det Voldelig Ole da har gjort, er at han har satt de to videoene opp mot hverandre. Eller de to fortellingene om denne episoden opp mot hverandre. Og det er jo veldig tydelig at de stemmer ikke overens. Jeg kan ta bare vise sånn kort et utklipp fra Voldelig Ole sin video, hvor han sammenligner de to videoene. Og var på vei til å gå inn i huset mitt, og det er ikke greit, ikke sant? Altså, sånt gjør man bare ikke. Så hadde ikke jeg gått ut for å hente drikke, så hadde ikke jeg latt merke til det her. Og hadde jeg da blitt veien her inne, så hadde han gått rett inn i huset mitt. De løp rundt i huset mitt, dunket overalt, det var ikke noe gøy i det hele tatt. Nei, så det er jo rimelig liten tvil om, ok, hva som har skjedd her. Eller, altså, ok, det er to mulige utfall da. Enten er Chris verdens verste jævla storyteller ever, eller så lyver han straight ut. Og Voldelig Ole kom med en del, eller veldig mange gode poeng,
rundt hvorfor Kreiss i så fall skulle ha løyet. Blant annet det at han er subhunter, han er likehunter, han er han er viewhunter liksom. Og det er greit nok for seg selv. Og det er sånne ting som ikke på en måte har blitt tatt opp innenfor norsk YouTube tidligere. Det er ikke så mange som lager call-out-videoer hvis folk gjør det. Men Voldelig Ole har nå endelig gjort det. Jeg personlig synes det er kjempekult at det har oppstått en sånn ny trend, at man faktisk kan gå hele veien og gjøre det Voldelig Ole gjør, uten at det blir et kjempestort problem. Men der må jeg på en måte rette litt på meg selv. Fordi det oppstyret her, det gikk tydeligvis ikke for seg uten at det ble noe leven. Kreiss mener nå at Voldelig Ole mobber han og truer med å sende inn en copyright strike på videoen til Voldelig Ole. Og det er ting er rimelig ut av kontroll nå. Kreiss er 16 år, bare for å gjøre det her helt klart, så dere liksom ikke tror at sånn at dere ikke legger for mye ansvar på han for det her da, ikke sant? Han er fremdeles bare et barn, og det må man på en måte innse. Hovedpoenget her ligger uansett at det er veldig, veldig mange barn nå fra fanbasen til Kreiss. Kreiss er en Minecraft-youtuber, og han er veldig ung. Så selvfølgelig, C-basen hans består jo av kids mellom 10-12 år, som nå har blitt med på Kreiss sin anklagelse om at Voldelig Ole mobber han. Og ja, hvis dere tar og ser begge videoene, så kommer dere til å innse at det her er ikke mobbing. Og det er veldig, veldig spesielt. Jeg har aldri sett noe sånn innenfor norsk YouTube. At selvfølgelig har jeg aldri sett en slik type rant-video eller en slik type call-out-video til en annen kanal. Men jeg har aldri sett en slik respons før. For den er virkelig, virkelig tatt helt ut av kontekst, og er ikke koblet absolutt noen ting som helst. Og jeg skjønner ikke hva som er problemet til Kreiss. Jeg skjønner at han er ung, jeg skjønner at det å ha 3000 subs på YouTube, det må være helt sånn fantastisk for han. Det må være en drøm. Men hallo, det gjør deg ikke til en konge, det gjør deg ikke udødelig, det gjør ikke at du er freda mot all type kritikk. Og Voldelig Ole lastet opp en video nå tidligere i dag, datoen jeg spiller inn i denne her er 1. desember, hvor han tok og responderte da på First Things Kreiss sin video og noen av de kommentarene som han har fått da av Kreiss sin fans. Men hovedsakelig så er det her en veldig, veldig interessant episode. Og det er noe jeg absolutt anbefaler dere at dere burde ta og sette dere inn i. Ta og se videoene, som sagt i sted da. Så er begge videoene nede i beskrivelsen. Jeg linker dem der. Og så kan dere ta og gå igjennom. Altså selvfølgelig, er du over 12 år, så kommer du til å innse hvem som har rett. Nå er ikke jeg egentlig liksom noe sånn moralpoliti her som skal dømme hvem som har rett og ikke rett, men Voldelig Ole har fucking sett. Det er rimelig åpenbart. For jeg vil bare punktere der. Kreiss er en veldig, veldig mislikt YouTuber. Det her er ikke den første YouTuberen Kreiss har et problem med. Kreiss har hatt et kjempestort problem med blant annet Jottersen. Og hvis dere tar og leser gjennom kommentarfeltet på Voldelig Ole sin video hvor han caller ut Kreiss for å være en løgner, så er det veldig mange både YouTubere og streamere som responderer med ren applaus og mener at det her er kjempefint. Så det er tydelig at Kreiss er veldig mislikt da. Og jeg tror ikke det sånn kommer ut av intet. Og det er selvfølgelig en del andre YouTubere som jeg ikke skal nevne navn på, fordi ok, de har ikke kommentert, og de har ikke sagt noe direkte mot Kreiss. Det er bare noe jeg har fått vite sånn behind the scenes. Men for å si sånn, det er i hvert fall to andre som jeg kjenner til, store norske YouTubere på over 7000 subs, som har ganske negative meninger da, om Kreiss. Men hovedpoenget egentlig med å lage denne videoen her, var egentlig å ta opp hele det greiene her, fordi for sånn, ja, si 4-5 måneder siden da,
så var det en sånn kjempestor greie da, med at folk hadde lyst på en norsk lifi da. Og alle folk som på en måte lagde sånne små rant-videoer, hvor de ikke engang egentlig dissa den kanalen de ranta om, ble liksom kalt for, du er ny norsk lifi, og alt sånt da. Men det var bare bullshit, og bare tull hele jævla dritten. Men nå har vi endelig fått noe som i hvert fall ligner på det internasjonale markedet, innenfor liksom ranting og call-outs og sånne ting. Og det er Voldelig Ole, og applaus til Voldelig Ole og alt sånt. Men jeg visste det her, og jeg beklager at jeg liksom høres så jævlig cocky ut, og sånn etterpå klokskap, eller hva, etterpå klok, det er jo det det heter, ja. At jeg hører sånn ut, men jeg husker veldig, veldig godt at jeg tenkte liksom fra det første sekundet folk begynte å nevne en norsk lifi, at vet du hva, det her kommer ikke til å gå. Det her kommer rett og slett ikke til å gå, det er ikke mulig, ass. De kidsene som er på norsk YouTube, for det er dritmange kids, det er ingen tvil om det. Mesteparten av de som ser på norsk YouTube er mellom, altså, 10 og 12 år. Det er den største C-basen. Og ja, selvfølgelig, jeg vet at det her ikke stemmer overens med YouTube-statistikken til norske YouTubere, men altså for det første så er det fordi kidsene bruker foreldrene sine kontor, og for å kunne se på alt mulig innhold, så må de hevde at de er over 18 år, ikke sant? Så det er derfor statistikken ikke tilsier det her, men vi vet det. Det er veldig lett å se det på både oppmøtene rundt en del av de meetupene som norske YouTubere har, og selvfølgelig kommentarfeltene til norske YouTubere. Men uansett da, så er det her veldig, veldig dumt egentlig. Det er en veldig kjip ting, fordi det her er en ting som kunne vært veldig bra for det norske YouTube-communityet. At man begynte å ha litt sånne videoer, sånn som Voldelig Ole har laget nå, hvor man er kritisk, ikke sant? Hvor man setter spørsmålstegn ved videoer til folk. Folk som egentlig bare lager content, eller skaper falskt content da, for den saks skyld, for å tiltrekke seg subs og visninger på en uærlig og uredelig måte, ikke sant? Men selvfølgelig, kidsa takla det ikke. De ble helt fra seg. Det var liksom, en gang så er det den der, det er en, han er en mobber, han er en bølle, slutt. Vær så snill. Og det er skikkelig, skikkelig trist. Det er skikkelig, skikkelig trist. Og jeg bare altså anbefaler virkelig, ok, har du noen søsken, kanskje du til og med har barn, som sitter og ser på norsk YouTube. Altså, hvis de sitter og ser på sånne kanaler, Altså, bare konfisker PC-en, ass. Gjør det med en jævla gang. Putt den i peisen. Bli ferdig med det. Fordi det er så fucking cancer, hele det opplegget der. Med at man ikke kan sitte der og kritisere uten å bli kalt en bølle. Det er noe norsk YouTube trenger. Tusen takk for at dere så på denne videoen der. Det her er bare min lille mening om det. Hvis du så hele deg nå til slutten, så er det dritkoselig. Og dere får ta og like videoen, hvis dere har lyst på flere sånne videoer som det her. Det var bare jeg som hadde litt på hjertet som jeg hadde lyst til å dele. Men, og selvfølgelig hvis du er en 12-åring, så vet du hvor dislike-knappen er også da. Så snakkes vi i neste video av hva enn jeg lager. Goodbye, goodbye.